God morgen. Ja, prøver å få stemmen til å virke. Det i vår kant av landet så er det allergitider, så det skumrer litt i stemmen, men du får tåle om det er litt groms. Det pleier vist å være sånn på formiddagen. Nå, jeg småprater som vanlig mens jeg venter på at du dukker opp. God morgen, god morgen. Der er den ene etter den andre inne. Kjempekoselig å møtes sånn på formiddagen på en onsdag. Sånn egentlig. Det er jo sikkert flere av dere som ser på et annet tidspunkt nå, da, for nå har vi jo flere som har begynt i arbeid, og ja, det er jo skolegang som noen har begynt på, det er en del sånne ting. Men utrolig artig allikevel for de som da ser på etterpå, og som deler, for det er blitt faktisk ganske mange som ser på, liksom. Eller jeg får jo sett på visninger da, hvor mange det egentlig er inne som er på, som er å se på. Det er en ganske formidabel gjeng som liker tydeligvis det de hører, og deler med de som de har rundt seg, så det er ganske mange som følger med. Og det synes jeg egentlig er litt moro, så det er vel det som gjør at jeg fortsetter da, med å ha disse streamingene, i hvert fall på onsdager fast. Jeg ser at når helgene kommer, og jeg har en del møter og ting og tang, så blir det veldig sånn, ja, det blir mer stress enn det blir moro. Men akkurat disse formiddagene her, det er litt, jeg synes faktisk det er litt moro, så jeg fortsetter en stund til. Så i dag så tenkte jeg skulle fortsette litt med å prate, reflektere litt over forskjellige personer, personligheter og ting i Bibelen, og jeg bare, jeg kan ikke alt, og hvis du har noe tilføye, så er jeg veldig glad for det. Jeg kan liksom bare så vidt skumme litt overflata, men det er noe med det at når man skal lese, for eksempel lese en bok da, i det store det hele, og det å bli kjent med karakterene i boka, gjør at boka blir mer levende, og det gjør at vi husker bedre det vi har lest. Det gjør at vi på en måte blir mer familiære med de karakterene i boka og så videre. Og i Bibelen så er det jo veldig mange, altså, ikke karakterer, men ekte personer. Og ofte så bare leser vi, og så tenker vi, ja, det var en der, og en der, og en der, og en der. Men dette er jo ekte personer, ekte personligheter. Og jeg tror vi kan lære mye av de personene som vi faktisk da egentlig møter i Bibelen som ekte personer. For kan si, i en bok ellers, så har du liksom, det er jo gjerne en eller annen forfatter som har finnet på en eller annen karakter. Hvis ikke det er en biografi da. Men uansett så synes jeg det er litt artig å ta liksom litt grann mer research og finne ut på en måte, hvem er disse menneskene vi hører om, hvem er de? Så det er det jeg egentlig har prøvd litt på da. Jeg håper å gjøre Bibelen litt mer levende for deg. Det er vel egentlig det jeg, hva kan du si, sånn som i, eller overskriften, eller hva kan du si, bibelverset som på en måte er over livet mitt og kallet mitt, om du vil, er dette her hvor Philip sier til Hoffmannen, forstår du det du leser? Og jeg på en måte, jeg tenker at det, om jeg kan få lov til å være med og hjelpe til, sånn at du og jeg kan forstå bedre det vi leser, så det ikke bare er bokstaver på et papir, eller det å gjøre, prøve å gjøre Bibelen litt mer levende, litt mer leselig, og på en måte få dratt deg inn i det å kunne kose deg med å lese Bibelen, enten du leser den som en historisk bok, eller om du leser den som en trosreise, eller hva på en måte, så er det det at eller den Bibelen vi kjenner per dags dato, det er jo 66 bøker, som er en sammensetning av ganske intrikat stoff, ganske komplisert stoff. Noe er poesi, noe er historiske vitneerklæringer og nedskrevne vitneerklæringer og liksom, ting som er tatt ut fra arkivene i kongebøker. Altså, det er veldig mye. Sånn i Gamle Testamentet og i Nye Testamentet så har du det at de fant jo ut etter hvert at de måtte jo skrive ned ting, og Paulus han skrev jo brever, og så alt dette her er jo samlet over kjempelang tid.
Og så er det noen som påstår at nei, den ikke komplett, den mangler noe. Vi skulle hatt med et brev fra det, og fra det, og fra det, og fra det. Men så tenker jeg at, kan du si, Bibelen i den tilstand som man er per dags dato, med det som er innholdet der per dags dato, det er den som har blitt bevart i denne tilstanden i flere hundre år. Og jeg tror ikke det at det er mennesker som har bevart den, for mennesker har forsøkt å ødelegge den. Mennesker har forsøkt å holde den skjult, mennesker har forsøkt å utslette Bibelen, mennesker har forsøkt å avvise og avfeie Bibelen. Det har vært i den mørke tida, på en måte, så var det liksom in the dark ages, da holdt de hele Bibelen hemmelig. Den var skrevet på latin, ingen skulle få lest. Altså, den har forsøkt ødelagt og skjult og brent og ja, i det hele tatt gjort ulovlig. I den tilstanden er det nå, men Gud har beskyttet. I den tilstanden er det. Så da tenker jeg, ok, da har jeg det jeg trenger der inne. Så om Gud mener at jeg skal ha noe mer, så får han si det til meg personlig, det har han ikke gjort. Jeg kan godt lese annet stoff, men Bibelen er Bibelen for meg. Så der fikk du den. Det jeg har lyst til, og den personen jeg har lyst til å snakke om i dag, er en person som egentlig er veldig kjent, men vi vet veldig lite om denne personen. Og det er denne dama i Bibelen som heter Maria Magdalena. Eller vi kaller henne for Maria Magdalena. Men hun heter jo ikke Maria Magdalena. Vi tenker liksom, åh, så vakkert liksom, Maria Magdalena. Men det er ikke det hun heter bare Maria, egentlig. Men i jødisk tid spesielt, da, så var Maria et navn som ble brukt veldig mye, så for å kunne definere hvem Maria vi snakker om, så ble det lagt i tillegg. Så egentlig så Maria Magdalena er Maria fra Magdala, om det heter Magdala, eller altså hva det heter for, men altså det var fra, hun hadde navnet sitt fra byen, eller landsbyen, eller stedet hun kom ifra. Så egentlig så kunne man putte inn altså Maria fra Magdala, eller fra Magdalene, eller hva det er. Men jeg skal ikke ødelegge skjønnheten i Maria Magdalena-navnet, fordi at det er liksom noe så, det skiller oss ut da, ifra de andre Mariane. Ikke sant? Vi har Maria Jesu mor, og vi har Maria fra Betania, vi har forskjellige Marier, og det å skille dem fra hverandre, det er ikke alltid så enkelt, så ergo så kommer jeg til å kalle for Maria Magdalena, når jeg snakker om meg akkurat i denne lille halvtimen vi har her. Vi vet jo egentlig svært lite om bakgrunnen hennes. Vi vet egentlig ikke så veldig mye om hvor det blei av, eller. Men jeg vet det. Hun var da en kvinne. Noen sier at hun var søstra til Philip. Men hvem Philip, det vet vi ikke. Det står også nedskrevet litt her og der hvem som var foreldrene, men jeg har ikke gravd lenger nok til liksom på en måte å kikke ordentlig inn i det heller. På, og det kan du jo selvfølgelig undersøke selv, men det er litt sånn å sjekke kildene også, at det står litt her og det står litt der, om alt er like troverdig, det er litt sånn, når jeg gjør min research da, så er det sånn, jeg forsøker å finne en troverdig kilde, og når jeg finner den, så leter jeg etter en til, og helst en til. Jeg skal helst ha tre uavhengige kilder som bekrefter den samme informasjonen, for at jeg skal på en måte presentere det som noe som jeg tror er fakta. Men det er ikke dermed sagt at det ikke er fakta, om det står bare en gang. Men jeg prøver egentlig selv da, å være litt sånn, ja, kritisk. Ikke bare ta alt for god fisk. Det må liksom stemme med det andre, og det er jo det som også gjelder når det retter med alle disse rare andre evangeliene, Thomas evangeliet og flere av disse her, så er det sånn, det stemmer jo ikke med resten av boka, det stemmer jo ikke med det som jeg skriver fra før, så er det ikke sånn, nei, det. Men Maria Magdalena, det står om meg i Lukas, og det står om meg, det er vel der det står mest om, på en måte, hvor det beskriver at Maria var en av de som fulgte Jesus tett. Og det står også det at hun var blitt
at det var blitt drivet ut 7 demoner av henne. Og kan du si det som at det, noen mener jo at det var flere enn 7 og alt mulig, så tallet jo egentlig ikke på en måte vesentlig, men på et eller annet tidspunkt, gjennom kanskje lang tid eller hva som helst, så var dama blitt inntatt og demonisert og var helt, helt ødelagt fullstendig og hadde ikke da kontroll over sine egne ting. Noen blander henne inn med andre steder i Bibelen og påstår at hun var en prostituert, at hun var en synderinne. Men det en annen Maria. Og gjør researchen din på det, fordi at som, altså det blir fort forvirring når alle heter Maria, ikke sant? Men dette det, med den andre Maria, det hun kom inn fra gata og salva Jesu føtter og vaska og tørka føttene hans med håret. Hun var en synderinne. Mens det står egentlig ingenting om at Maria Magdalena var en synderinne. Maria Magdalena, hun ble satt fri av Jesus. Og evangeliene, de forteller om når folk var demonbesatte, så var det ganske voldsomt, denne prosessen med at de ble satt fri. Det var liksom, klærne ble rivet i stykker, de ble kastet i ilden og i vann, og de rullet rundt, og de skreik, og det var ganske sånn voldsomt oppstyr, som alle la merke til, når onde ånder ble drivet ut. Da. Også når Jesus faktisk på en måte var til stede, og det var Jesus som gjorde det, så var det ofte det at disiplene hadde holdt på i forkant, og det hadde vært mye vræl og bråk. Men når Jesus kom, så gjorde han det i det stille. Og med Maria Magdalena så står det ikke beskrivet noe som helst om denne prosessen, så vi vet ikke. Det kan hende at det skjedde i et privat hjem. Men det kan hende at det liksom... Altså, som sagt, vi har ikke adressen, men jeg tror i møte med Jesus så trenger ikke på en måte, jeg tror ikke han trengte så veldig mye annet enn å gi en ordre. Og det jo litt det han har lært også, at vi gir en ordre. Autoriteten ligger ikke i volumet, autoriteten ligger i at du vet hvem du er og hvilken autoritet du faktisk har. Og kan du si at vi skriker og belger hvis vi skal rote oss bort til sånne ting, det jo egentlig bare tøys. Men det står at demonene, de for ut med høye skrik, så det hender det blir litt rabalder, men det demonene som skal skrike og ikke vi. Det noen som er veldig uenige med meg i det. Når jeg nevner sånne ting, så er det sånn, jeg ser at de sånn, hva er dette for noe? Hva er det du sier, Solfrid? Dette stemmer ikke. Men når man leser Bibelen, og leser malen, prototypen, på hvordan det var, og hva de holdt på med, og hvordan det var når Jesus gjorde disse tingene, og hvordan det var når Paulus kastet ut demoner ut av huset som løp etter han, og forbannet han og styret årene. Det var enkelt og greit. Det var en ordre, og det var ikke lange, grusomme prosedyrer. Det hendte vel kanskje... Jeg vet ikke bibelsett heller egentlig om det var nødvendig å ta det flere ganger, men jeg har jo vært borti en del sånne ting i Norge. Ja, jeg har det i Afrika også, men jeg har faktisk vært borti det i Norge, og det hender i hvert fall sikkert fordi at jeg er bare meg, så det hender jo det at den er nødt til å ha noen flere runder. Men aldri noe skrik og bæl fra min side. Det er ikke nødvendig å skrike til en demon for at han skal høre, at han skal komme seg ut. Han er ikke døv inni der. Om det så skulle være en sånn døv og stum demon, så allikevel, så den er ikke døv. Den må høre, og den må lyde, fordi at vi har fått autoritet i Jesu navn. Det var en lang greie på... Men kan du si, på den tiden som Jesus var, så var det sånn at det liksom, Maria Magdalena var ikke en synderinne etter hva jeg kan forstå. Hun var faktisk en det står heller ikke noe om alder, men hun var jo tydeligvis single,
kanske till och med var enkel, det vet vi inte. Men hun var i hvert fall ikke gift, hun hadde ikke familie, hun hadde muligheten til å reise sammen med Jesus, og hun var blant de kvinnene som tjente Jesus med alt hun eide. Og alt hun hadde, det betyr at hun hadde faktisk midler, hun hadde penger, og at kvinner, det var ikke så uvanlig det at kvinner støttet religiøse lærere og så videre, vanligvis var det mennene som skulle ta seg det, men at det var kvinnene som faktisk brukte midlene sine til å støtte religiøse lærere og diverse sånt på den tida. Og det var ganske vanlig, men Maria Magdalena, hun står på en måte navnet hennes, er nevnt først iblant dette med disse kvinnene som fulgte ham og tjente med det de eide. Så det betyr at hun var vel antageligvis liksom ganske fremst i akkurat det, da, at hun var ikke den som på en måte var forsiktig i måten, i sin raushet på det å ta seg av Jesus og hans følgesvenner. Og hun var jo en av disiplene hans, og også det at hun fikk lov å være til stede under undervisningen var jo uhørt, fordi at egentlig menn og kvinner skulle ikke undervises i samme rom, eller i samme setting, da, eller kunne sitte i samme... Jesus var jo rabbi, og det jo også noen som har på en måte sagt, nei, du tuller. Men altså, hvordan kan jeg si at han var rabbi? Jo, de kalte han rabbi. Maria Magdalena kalte han for rabbuni, faktisk. Rabbi. Og kan du si, hvis du studerer hva en rabbi var, så ser du det at det var ikke noe hvem som helst. Det var en som hadde autoritet, som hadde faktisk lov til å undervise i synagogene, lov til å undervise og ha disipler og ha en tilhørerskare. Og ha på en måte en disippelskole da, eller og sånn forskjellige. Og en rabbi hadde hatt utdannelse fra han var kanskje 5 år gammel. Og så er noen som sier, ja, men de sier at Jesus var uledd. Ja, studerte du. Og da mener jeg studerte. Ikke ta mitt ord for det, men studerte utifra de rette kilder, som jeg sier at du har ikke bare en kilde, men 3 minst. Og kikk på det hvis du liksom rynker på nesa når jeg sier det, men de kalte han rabbi, og det er en titel du ikke bare kan ta. Du kan ikke på en måte bare kalle deg for professor, doktor, med et eller annet uten å ha noe utdannelse. Du kan ikke bare kalle deg for for kirurg liksom, uten å ha altså, ja, han bar den titelen. Jesus var ikke en fake, ikke en som hadde kjøpt seg en titel et eller annet sted. Han var rabbi. Og i denne flokken så var jo Maria Magdalena til stede og fikk lov til å bli undervist og lært sammen med de andre. Maria har blitt beskyldt for å være kona til Jesus, kjæresten hans. Det er enkelt som på en måte alltid skal vri på ting. Da Vinci-koden, den boka og den filmen som kom, liksom... sier litt sånne type ting og insinuerer at det er noe som har blitt holdt tilbake fra oss, at det egentlig så var det mer her som egentlig de helst ikke ville si og så videre sånn, men den kan du bare kaste ut med en gang, for at det var ikke sånne type ting, og Jesus han var ikke gift, han hadde ikke noen kjæreste, han hadde et oppdrag, og det var det han var født for. Han var ikke født for å fylle sine egne behov og sånne ting. Han var født for å dø for deg og meg. Maria Magdalena, jeg vet ikke på en måte hvordan det må ha vært. Hvis det må ha vært, var i et fengsel frem til hun møtte Jesus. Fanget av ting som var utenfor hennes kontroll, hennes fatteevne, hennes godt mulig at du hadde forsøkt å få hjelp fra flere, fordi at de drev jo med sånn, altså presteskap, sånn, de drev jo med demonutdrivelser og ting, og forsøkte jo å med varierende hell antageligvis da, å sette mennesker i frihet. Men det står noe om dette her med at hvis du kaster ut en demon, og de ikke fyller med noe annet, altså hvis rommet da er tomt da, og du ikke fyller opp med noe annet, så står det at
da flakker denne demonen omkring, og for å finne et eller annet sted å lande, og kommer da tilbake og ser at oi, nei, men her er det jo renset og rent og pent, og her er det jo tomt, det er jo ingen som bor her, så da flytter han inn igjen, og han tar med seg syv andre, som er ikke syv da, som er verre enn han selv. Kanskje det er noe sånt som har skjedd, jeg vet ikke. Det blir spekulasjoner, fordi vi vet veldig lite. Maria fulgte Jesus tett, og hørte og var til stede, og tjente han og var sammen med han. Maria Magdalena var til stede, og så brødundre, og alle disse tingene som vi leser om, så var det der. Men det finnes ikke noen skrifter etter Maria, som vi vet om. Det var ikke skrivende noe som helst, det var bare en som tjente og var ved Jesus side hele tiden. Og hun var jo med helt til korset. Hun var blant de Mariene som var ved korsets fot. Der var det faktisk tre Marier som var ved korset. Det var jo Maria Magdalena. Det var Maria Jesu mor. Og så var det Maria, mammaen til, ja, hun ble kalt for Salome. Det var ei Maria til her i hvert fall, jeg skal ikke drive av, så da må jeg sjekke hvis jeg skal gi deg ekstra fakta på det. Men det var da, og de fulgte med på korsfestelsen på avstand. Alle de andre disiplene hadde stikket, ja. Eneste som var der sammen med disse damene var faktisk Johannes, disiplen Johannes. Apostelen Johannes, kjærlighetsapostelen, han var der. Han hadde ikke rømt noen plass. Og det er noen som har spurt meg om jeg ikke kan fortelle og snakke litt om Johannes også. Jeg har skikkelig lyst til det da. Men uansett, han er der, og Johannes får jo da beskjed om å ta vare på Maria, Jesu mor. Men der er også Magdalena, så Maria Magdalena, så kan du si, det sies at Maria Magdalena hjalp Johannes med å ta vare på Jesu mor helt fram til den dagen som Jesu mor døde. Og hvordan Maria Magdalena døde, hvor hun ble av, det har ikke jeg finnet noe kilde på, men hvis du har det, så vil jeg gjerne ha dem. Maria Magdalena, hun er liksom på en måte mystisk. Hun gjør ikke noe ut av seg. Hun er ikke opptatt av å fremme sine meninger, sine tanker, men hun er veldig trygg i hvem hun er. Hun er så trygg i den hun er at hun trenger ikke å briljere. Hun trenger ikke å på en måte, sånn som Johannes, ikke sant? Jeg er disiplen som Jesus elsket. Men du vet, det står noe om det at den som er, hva det står da, den som er tilgitt mye, elsker mye. Og Maria Magdalena, hun var tilgitt mye, hun var satt fri, hun var løst, hun hadde fått et helt nytt liv. Jesus var hennes kilde, han var hennes verden, hennes sikkerhet, hennes trygghet, hennes stødige punkt. Og hun valgte å gi slipp på absolutt alt, ikke gå tilbake til der hvor hun var, men hun valgte å gi slipp på absolutt alt for å følge ham. Og hun fulgte ham helt inn i døden, og etter at han ble korsfestet, og så var han med til grava. Hun visste hvor grava var, og hun var der. Og hun var den som fikk det første møte med den oppstandende Kristus. Det står skrevet om det at hun er alene i hagen, og så står det en kar der, og så er hun så fortvilet og så forgrått og så i sorg, fordi at hele hennes verden er borte. Og så står det en mann der, og så hun tror at det er gartneren, men det er jo Jesus. Og helt hvorfor på en måte Jesus gjorde det på den måten, det vet jeg ikke. Men hun ble stående, og hun spør da denne mannen, liksom, vet du hvor han er? Vet du hvor de har lagt han? Altså, hvor er Jesus?
hun søker etter Jesus selv etter at han død og begravd, så søker hun etter han, og hun bare sånn, hvor han? Og i sin fortvilelse og i sin sorg, så hun blinda. Og så står det at så sier Jesus bare navnet hennes. Maria, sier han. Og i det øyeblikket han sa navnet hennes, så visste hun, da kjente jeg igjen at den der jeg kalte deg ved navn, du min. Hun visste med en gang at, oi, dette Jesus. Og det var ikke noe tvil. Det der når Gud kaller deg ved navn, og Gud, han vet hva du heter, han vet hvor du bor, han vet absolutt alle ting. Og han har kalt hver og en av oss med navn. Han sier navnet ditt. Han visker navnet ditt i forbønn hver dag. Han ber for deg. Han er der. Du er hans øyensten. Det er deg han er opptatt av. Og i det øyeblikket han sier ditt navn, så bare vet du. Du bare vet at Jesus er den levende Gud. Du bare vet at det er han, ikke hvem som helst annet. Du vet at dette er ikke noe juks, det er ikke gartneren, det er ikke noen andre, det er. Og i sin glede, han sier at gå og fortell. Og du er den første som får lov til å fortelle om den oppstandende Kristus. Og ikke bare går og forteller, men hun løper jo og forteller. Men som kvinne i den tiden, så var jeg ikke ansett som et troverdig vittne, så ikke engang disiplene som hadde gått sammen med meg i alle de årene, altså 3,5 år. Jeg vet ikke om det gikk hele 3,5, i hvert fall rundt 3 år da. Men i hvert fall, de hadde gått sammen med meg, de hadde sett deg hvordan hun var, hun hadde vært på en måte en av dem. Og likevel så anså de ikke henne som et troverdig vittne, selv om de hadde gått sammen så lenge. Selv om Jesus anerkjente det totalt. Det ser du var sorg og fortvilelse og forvirring, og dette med å ikke på en måte kanskje gripe tak i det som Jesus faktisk har sagt. For Jesus underviste om disse tingene. Han underviste at han skulle bli korsfestet, eller at han skulle bli drept. Han underviste om det. Jeg har ingen anelse hvor mange ganger de gikk forbi et kors, eller gikk forbi og så korsfestelser opp igjennom levetiden til Jesus. Så han gikk forbi der sammen med disiplene og kikket opp og så dette korset og visste at det der en dag skal jeg korsfestes, jeg skal henge der. Og hvor mye han på en måte i detalj fortalte det til disiplene, men han sa at han skulle hudstrykes, han sa at han skulle bli torturert, han sa at han skulle bli tatt til fange, han sa at han skulle drepes, men han sa også at han skulle stå opp igjen på den tredje dag. Men det er noe med det at liksom, noen ganger så får vi kanskje tak i bare godbitene av det Jesus sier, men vi får ikke tak i det vi ikke liker. Det som, vi vil ha det som såkalt klør i øret, men vi vil ikke høre på det som han sier som vi egentlig ikke liker. Og det er noe med det at har Gud virkelig sagt? Og jeg tror det at i denne prosessen, selv om de hadde gått så tett inn på Jesus, så var de inne i en fase hvor det var sånn at de hadde ikke fått med seg, på en måte, de hadde ikke klart å gripe tak i hva Jesus egentlig hadde sagt. Da. Og i den tiden vi lever i nå, for eksempel, så er det sånn her, vi liker å høre godsakene, vi liker å høre, ja, Jesus elsker deg, du kan gjøre akkurat hva du vil, ja, da bare du bekjenner Jesu navn, så kommer du til himmelen, vet du, så er alt i orden, og så, ja, da jeg ser du lever liksom ikke helt sånn som du skal, men det gjør ingenting. Jesus elsker deg, vet du. Men også hele Bibelen forteller faktisk det at du kan faktisk ikke leve akkurat sånn som du vil, hvis du ønsker å være en himmelborger. Du kan ikke det. Altså det står at vi skal følge Jesus, og Jesus han la ned alt, han ga livet sitt. Og det står om en god del forskjellige ting og tang som den som stjerner skal ikke stjerne mer, og det står om baksnakking, og det står, så det er ganske mye sånn, men vi liker ikke å snakke om det, vi liker ikke å preke om det, vi liker ikke fordi at det er liksom, nei, det er ikke noe sånn. Så overser vi det som blir sagt om disse tingene. Altså, Jesus han underviste faktisk ganske harde ord innimellom. Han sa sånne ting som at dersom ikke dere tar del i meg, altså ikke etter mitt legeme og alt dette greiene her, det var sånn, han underviste, så sa han at hvis ikke dere, så har dere ikke noe del i meg. Et sted så sier han, hvorfor kaller dere meg herre, herre, og gjør ikke det jeg sier? Så med de tingene, vi liker liksom ikke å høre dem.
Men vi kan ikke på en måte bare plukke og velge hva vi liker og ikke liker, og hva vi på en måte tenker, ja, nei, det ikke så viktig, og det Og jeg vet ikke om det var det som hadde skjedd med disiplene og Maria Magdalena, men på et eller annet vis så hadde de ikke greid å forstå og akseptere den biten av det Jesus hadde undervist om. Men så ser jo Maria Magdalena, hun ser jo da Jesus, og hun løper til disiplene for å fortelle, og de tror ikke på, for de anser det fortsatt ikke som et troverdig vittne. Og det sånn, i dagens samfunn for eksempel, så det sånn her at, jo da, vi ser kvinnelige forkynnere, ja, vi ser mennesker som har levd i sus og dus, vi ser folk som har gjort ditt og datt, og jo da, vi aksepterer dem, men de ikke helt troverdige vittner. Det bedre hvis det kommer en mann med litt pondus. Da det troverdig vittne. Jeg vet ikke hvor ofte mange ganger sånn, og jeg håper ikke dette kommer ut på feil måte, på en måte blir tenkt på feil måte, men når jeg forkynner, jeg kan forkynne ting, og kan ha forkynt det kanskje i månedsvis, eller ting som jeg ser, og så videre sånn, så folk, ja, det var fint. Og så kommer det en eller annen kar, eller en eller annen som vi på en måte anser som et mer troverdig vittne, bare, og det sånn, wow, det var så fantastisk, og så herlig, og for en åpenbaring, og det, har du hørt dette, Solfrid? Og så kan jeg bli, ja, men herligheten, dette jo prekt. Så det om å gjøre, og ikke på en måte liksom bli frustrert, men heller bare være takknemlig, og si at takk Gud at du åpenbarer disse tingene for flere, sånn at det ikke bare jeg som preker det, men sånn at det faktisk kommer fram til flere ører. Men det ikke alltid så lett å holde hjertet rent på det der. Altså, det hender noen ganger at jeg må ta et par runder. Anses ikke som et troverdig vittne. Ikke sant? Det sånn. Hvis jeg et landsted, da, så sånn her, ja, og sier navnet mitt. liksom, Jepsen. Ja, Jepsen, ja. Og så tygger de på navnet. Nei. Og så det liksom på en måte i kartoteket sitt, har de hørt om noen som, liksom, så du i slekt med, du, altså, og så skal på en måte liksom fram med CV'en og fram med stamtavla mi. Nei, jeg har ikke, vet ikke helt om det liksom for du har ikke noe, du har ikke noe, oppsi, åndelig stamtavle. Jeg har ikke noen referanser, så jeg vet ikke helt om du et troverdig vittne, fordi at, og vi skal jo være litt skeptiske, vi skal ikke ta imot lære fra alt og alle. Men til og med Maria Magdalena, som hadde gått sammen med disiplene, det forundrer meg når hun kommer løpende og sier at jeg har sett Jesus, jeg har snakket med henne, at de ikke trodde noe på. De dro nå for å sjekke, da. Men de var nok ikke så veldig overbevist. Til slutt så må de jo akseptere at dama snakket sant, for Jesus viser seg jo for dem. Og så videre. Så, men hvordan var det, man kan si, den tiden vi lever i dag, den spesiell, den rar. Hvordan var det å være Maria Magdalena? Vi har ingen anelse. Men hun var ikke en synderinne. Hun var en dame som tydeligvis hadde både penger og makt og autoritet på veldig mange vis. Hun var en som ikke trengte og bevise noen ting. Hun var en som ikke trengte å rope og skrike på gatene. Hun var en som, hun visste hvem Jesus var, og hun visste hvem hun selv var, og trengte ikke å bevise. Hun hadde identiteten sin trygt plassert i at hun var satt fri, og Jesus var løsningen, og Jesus var hennes vei, sannhet og liv. Og hun tjente han med hele livet så lenge som hun levde, ser det ut til. Katolikkerne, de har jo gjort det til helgen, da. Og de kaller det faktisk apostelen over apostlene. Altså apostlenes apostel. Og helt hvorfor katolikkerne gjør det, det vet jeg ikke, men altså, tenker, hvorfor nevner du katolikkene? Faktisk, de har veldig mye nedtegnet, for det, i kirkehistorien så ble veldig mye av disse tingene, altså
Peter ble jo da etter hvert Sankt Peter, og ble, altså, veldig mye gikk over til å bli mer og mer katolsk. Det, hvis du går, reiser til Jerusalem og rundt forbi, så ser du det at det, over de fleste hellige steder så er det bygd katolske monumenter. Og det har tatt vare på veldig mye av, kan på en måte egentlig si tusen takk, fordi at det, hvis ikke de hadde vernet om og tatt vare på disse hellige plassene og laget sånne monumenter over det, så hadde vel alt bare vært javnet med jorda. Vi hadde ikke hatt noen ting historisk i dag å kunne se etter i kildemateriell, sånn sett da, bortsett fra døde avsrullene og sånn da. Men i det store og det hele, så de har tatt vare på veldig mye av vitneerklæringer, historiske nedtegnelser og så videre. Det betyr ikke at de har alt rett. Og jeg tror Maria Magdalena hadde vært dypt fortvilet hvis hun hadde visst at hun kom til å bli, være en helgen. Som, altså jeg skal ikke liksom kaste steiner på katolikker, men, og de tror på Jesus og så videre, men jeg tror det er ikke noen mellommann mellom oss og Kristus. Det er kun, altså, det er gjennom Jesu navn at vi kommer til Faderen. Det er gjennom Jesu navn at vi ber. Jesus sa i mitt navn skal dere og så videre. Dersom dere ber meg om noe i mitt navn, og det å be til en eller annen sankt ditt og sankt datt, en eller annen sankt Peter eller altså, Maria Magdalena eller noe, det er, og for meg så er det avguderi. Du skal ikke ha andre guder enn meg, sier Bibelen. Og når du på en måte putter dem opp i en guddommelig status, og ber til dem og offrer til dem, så er det samme for meg hva de heter, det er avguderi. Vi har en Herre, og det er Jesus Kristus. Vi har ett navn, og det er Jesus Kristus, Messias, den salvede, Jesus fra Nazaret. Ingen kommer til Faderen uten gjennom meg, sier Jesus. Og det betyr at det er ingen, det er ingen. Så jeg skal ikke kaste steiner på andre trosretninger, men jeg undrer meg over at det er liksom greit å tilbe noen annen enn Fader, Sønn og Helligånd. Å tilbe Maria, mammaen til Jesus, å tilbe en eller annen Sankt Johannes, altså et eller annet sånt, en eller annen, at de har jo hundrevis, hvis ikke tusenvis av helgener, som de ber til og har amuletter og har. Og jeg ser jo det, til min store skrekk, så ser jeg det at det er veldig mye av de katolske ritualene og religiøse tingene som infiltrerer våre kirker og bedehus mer og mer. Og jeg tror vi må bare be Gud om visdom på at vi må holde oss til det som Bibelen sier, og studere og lese den selv. Og få tilgang på at vi har ingen andre guder. Vi ber ikke til noen andre. Det er kun Jesus. Ja, om du lærte noe, jeg har i hvert fall tenkt litt, for når jeg da kikker litt på disse personene, så merker jeg at jeg lærer mye når jeg går inn og studerer og kikker litt. Så lærer jeg mye om meg selv, om de jeg har rundt meg, om Jesus og om disse personene, men også personene som var da rundt, for eksempel Maria Magdalena. Disse disiplene som enda ikke trodde på, og i det hele tatt, det blir liksom, for meg så disse formiddagene, det blir sånn litt sånn ettertanke. Og så blir det sånn, man sammenligner seg litt. Jeg selv måtte bli satt fri fra ganske mange demoner, og om du blir støtt eller ikke, det vet jeg ikke, men jeg selv, når jeg kom til Jesus, så hadde jeg holdt på med det okkulte, jeg hadde holdt på med ganske mye greier, og jeg er så takknemlig at det fantes mennesker som kjente navnet Jesus, som påkalte navnet Jesus, og jeg ble satt fri. Og de visste ikke hva de holdt på med, men de påkalte navnet Jesus, og Jesus han satte meg fri, og det var ting som jeg hadde invitert inn i livet mitt, som måtte ut med høye skrik. Og det er noen ganger så må det til. Kanskje oftere enn vi tror. Så vi kan se på Maria Magdalena. Så kan vi se, det nytter.
det nytter uansett hvor mye du på en måte plaget av, inntatt av, besatt av, eller hva du ønsker å kalle det for noe. Alt ikke dæmoner. Ofte det veldig mye greier vi roter med selv også. Men det mulig å bli satt fri og ha et fullkomment liv. Fryktløst og tjene Jesus og være en del av hans flokk. Og ikke trenge å bevise noe som helst, men bare vite at jeg elsket av himmelens Gud. Han døde for meg. Og der lever jeg i dag. Om jeg alltid fryktløs, vet jeg ikke. Men jeg vet at Jesus satt meg fri. Jeg vet hvem som min redningsmann, min frelser. Og jeg vet hvor jeg skal hen den dagen jeg reiser fra denne jorda. Jeg vet jeg trygg. Yes, klokka går, det merkelig. Jeg skal liksom prøve å holde meg innenfor halvtimen, men jeg ender på 40 minutter, og nå må jeg straks hive meg i bilen, for jeg skal på besøk. Og det gleder jeg meg til, så det jeg akkurat sånn at jeg må bare kaste meg i bilen. Men du er så velsignet. Du er så rik. Jesus elsker deg, enten du vil eller ikke. Enten du tror det eller ikke, så elsker han deg langt utover hva du kan begripe på noe som helst vis. Han ønsker at du skal snakke med han, ønsker at du skal ha dialog med han. Ikke religiøse faller, ikke masse sånn ytre staffasjer og ting og tang og greier, men han vil at du skal snakke med han. Bare snakke med han. Og til din, godt mulig, hvis ikke du har hørt han før, så kommer han til å svare deg. Han elsker å snakke med oss, han elsker å være til stede. Og kanskje han ikke svarer sånn fysisk en stemme i rommet, men du vil merke at han både hører og ser, og du vil merke at livet endres hvis du bare våger å tro. Og våger å la han få lov til. Når han sier ditt navn, og det sier han hele tiden, når han sier ditt navn, så våg å åpne øya og så se på han. Så kommer du til å bare kunne løpe av gårde og si Jesus lever. Ok, da må jeg hive meg bilen som sagt. Ha en velsignet dag, ha en velsignet uke. Hvis du er i nærheten, så prekker jeg på ny begynnelse i Holmestrand på søndag klokka 6. Da har vi sånn søndagsåpent. Søndagen etter så starter vi på formiddagen, men det er liksom siste vi har klokka 6. Men utover det så skal jeg liksom bare, skal ikke preke noe spesielt. Jeg skal til Mosjøen da. Halleluja til Mosjøen. Jeg gleder meg til å komme opp dit. Nå må jeg legge på før jeg liksom egentlig begynner på en ny runde. Vi snakkes veldig plutselig. Husk at du har elsket Jesus. Ha det!